Hi, Falcons. Here are Venus Asp C2. Whisker spell Idak me PvP. Idak RME Sander. Sander! Hi, hi, hi. Also Caius. Yes. Vent. Okay. Du har 10 sekunder forsprang, greit? Hva kan det som skal springe fra hverandre? Jeg vil springe etter, okay? Nei, vent. Kajus, du er best armor, så bare telt til 10. Vi skal drepe hverandre etter 10 sekunder. Vent til 10, 9, 8, 20, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Jeg skal drepe han bedre. Nei, han er eier dette her da. Jeg har ikke spilt Minecraft på årevis. Jeg rekker han bedre nettopp. Yes, jeg rekker han bedre. Where are you? Opp in your ass. Det er en annen fyr her. Hva det var? Det er to stykker her, kom an, vi takk deg, kom an! Hva er det da? Jeg ikke må hjelpe deg. Men nå så han at jeg var beast. Skal jeg drepe deg, Sander? Jeg er rett bak. Nei, vi skal på lag. Ok, men da stikk av. Jeg er langt bak. Der er en fyr med diamond sword. Jeg vil ha han. Han er upgradet diamond sword, jævel. Hva, han driver å flyg? Han, gjør han. Han hacka. Ja, jeg blir wrecket av han Diamond Sword Nuben. Yes, jeg tok han. Men du kan starte på nytt uansett, så... Vi på lag! Fann mer poeng da. Hva er det ikke kjenner du? Ja, jeg kjenner det. Jeg slår nesten av en annen grunn. Ja. Ja, jeg er sikkert så bra arm. Hva er det ikke hjelper meg? Uh-oh. Kom an. Kom igjen, nå stek han. Hopp etter han. Sånn, nå steker han, litt av is. Litt av is, is min. Han må være low nå, Det er to videoer. Kom an, han driver å drikke og sånn. Bare slå han sånn der. Jeg stemmer slår han. Der, vet du. Hva er det, Meish? Hvor er du? Men nå kan jeg drepe. Traff du noen? Han ble drept. Ok, møte oss og begynne å trappe. Der er han hackeren. Guys, kom hit! Nå springer han, vet du! Nå er jeg kom! Skjønner, nå skal jeg flyge med, vet du. Sånn, Sim, hjelp meg da. Han spiser, han driver å drikke og spiser, eller hva han gjør på. Sånn, Sim, han kommer bort til deg hvis det der er du. Nei, der kommer han med, Sasp! Ta han! Ta han, da! Hva er du til? Han bare viser han teamtegnet han. Se på han. Hæ, hvordan? Hacka. Han sa, okay, han skrev at han är här... Åh, fan! Rack better. Jag vill säga rack. Okej, det är beklag. Ja, det går bra, men det är bara spel. Det är bara spel. Jag kanske driver och skjuter med flambor. Du, jag kan starta på nytt, vet du. Der er en sånn flamme. Her er fullt av folk. Da har vi... Au. Hallo, vær sånn. Kom igjen, vi skal kampe fort hverandre. Da vil jeg slutte. Ja. Hva? Nei, ikke slutt. Nei, jeg skal ikke. Sånn her, stikk han her. Nei, jeg tror det var han bort, men ikke sikkert. Nei, innskyld. Bare en fyr her. Kom igjen, Venus Asp. Fy! Det er en hacker, nei, det er ikke det. Kom igjen. Han driver og slær meg. Gå, yes. Kom igjen, Bardek. Kom igjen, min bra. Jeg får ikke ta han, jævelen. Og stek han så jævlig masse liv av meg, for han har en diamond sword. Hallo. Jævelen, stakka. Nei. Yes! Jeg slo han noe nå. Han tok meg. Yes. Ok. Åh, han sjo han idioten av flyk! Du, på hjelpe! Det var ikke meg, åh. Du er så retard! Hjelp til! Åja, det... Det er to... HM, sånn sim, nice! Nice. GG, great game. Ok, Barta, kom til oss. Ja, men jeg vet ikke hvor... Venus Asp! Han bedre blir wrecket. Bedre, du kan ikke slå han når han er der oppe i drøy. Nei. Venus Asp, skjer meg.
Ja, jeg ser det. Han hoppa ned, hjelp meg da, gutta! Nice, her er en til, her er en til. Han driver og hoppa sånn drithøy. Jeg fanget den hacken. Nei, han flagg vekk, jækla. Hallo, Sander! Nei, du, ikke aldri. Drepe han da, ikke drepe han. Ok, unnskyld. Her, drikk. Her er også. Oi, shit! Kom an, bedre hjelp oss. Oi, så er han en sølvflån på rett slag. Da han! Tatt mange. En seks skills uten å dø. Du vet ikke sånn... Jeg driver og flyg hele gjengen, hvordan? Hva dette der betyr, BD? Ja, det skrev noe om meg, ikke sant? Dick soy maniska. Hva det betyr? What? Jeg skrev et polsk ord som begynner på K, og så kom dette hjertet. Au. Kom an, Bardek, vi trenger en kamp, greit? Bardek, stopp, stopp, stopp! Ja. Ok. Er det fullt liv? Fullt liv? Ja, nei. Vi begynner kamp. Pass bak oss, bak oss, bak oss, bak oss, han kommer. Opp. Der er en jævel. Ok, Bardek, se på meg. Bardek. Klar, ferdig. How do you noobs fly? Åh, jævel, det er han hoppa ned, han hoppa ned, han hoppa ned. Så flyger han! Hvor feil gjengen han blir? Fanger det til hjørnet. Nå tjener to stykk til. Kom an, BD. Jeg tok han. Jeg kan teleportere eller noe annet. Nei, jeg må drikke. Ta han da! Oi, sorry. Var det? Driv og slær meg. Ta han da, han er kikkud i JP-nuben. Du, han hacka. Han har ikke så masse liv. Ja, jeg ser at han hacka. Sjå da, han slær ikke meg engang. Ja, hallo! Du, han er spring for deg. Nå gjenger vi all in her, gutta. Tre stykker du skjærer han. Ja, han dør ikke, han er i... Hakker. Det er lett å hacke på denne polske serveren. Ok, men jeg tror episode 1 er over, Bartek. Ha? Episode 1 er over. Er det ikke om å hjelpe deg? Ikke om å rippe han bakfra. Nei, nå er hacker han. Han er hacka! Han slær ikke. Sjå, du er inn i meter ifra han. Bardek, episode 1 er av. BD drip. Han er tjupi-dupi VP-hacka. Åh, herregud. Rolly, du hodi, eller noe annet. Sikka. Bardek, da tror jeg episode 1 er over. Ikke sant? Ja. Det kan ikke være så lenge. Ja, da vi er... Slutt jeg komme her. Da du slutt jeg komme her. Hvor da skal jeg komme? Ja. Ja, her er hackeren. Da vi er slutt jeg... Da... Ja, jeg blir drept av hackeren. Vent, jeg kommer bare deg. Vi ser på neste kamp... episode da. Ha det! Ha det.